I det kapitlet her så skal vi lære å derivere de trigonometriske funksjonene sinus og kosinus i all hovedsak. Tangens vil jo følge ganske tett etter. Men det som er greia med akkurat de bevisene her er at noen gang så får du regneregler der beviset for de regnereglene krever litt dypere kunnskap i matematikk enn man egentlig har på det nivået der man faktisk tar i bruk de regnereglene. Og det er for så vidt tilfellet her også, på sett og vis. Det eneste man trenger er litt forhåndskunnskap om grenseverdier og om definisjon av derivasjon, hvordan man fører bevis ved hjelp av definisjonen av derivasjon. Men jeg har ikke tenkt å følge de bevisene her, fordi jeg har allerede en videoserie der jeg har gjort det. Hvis du går på hjemmesiden til UDL, og går på derivasjon, og ned til derivasjon av sinus, kosinus og tangens, her, så er grunnen til at det her kan være litt at det her er litt høyere nivå av matematikk, er fordi at det er et par viktige grenseverdier vi må kunne for å kunne henge med på de her bevisene. Og det ene er grenseverdien der x går mot 0 for sinus x over x, som vi tar for oss i denne videoen her, et bevis for hva slags verdi det blir. I tillegg til grenseverdien der x går mot 0 for 1 minus cosinus x over x, som vi går gjennom i denne videoen her, og deretter så starter vi å føre et bevis for den deriverte av sinus, og deretter cosinus, og deretter minus sinus og minus cosinus, som jo er forholdsvis lett når du vet hva den deriverte av sinus og cosinus er. Og etter det, derivasjon av tangensfunksjon, som jo bare er en sammensetning av sinus og cosinus, når vi tenker over det. Og deretter noen eksempler med oppgaver. Og alt det er jo for så vidt hele det delkapitlet her for R2 som vi skal sette i gang med. Men siden jeg allerede har ført bevisene i den videoserien, så anbefaler jeg at du hopper dit og ser de videoene der. Og deretter, så alt vi egentlig trenger å gjøre i det delkapitlet her, er bare å gå gjennom noen eksempeloppgaver. Så hvis vi bare starter med å skrive opp resultatet av de regnereglene, så får vi vite at den deriverte av sinus til x er lik cosinus til x. Den deriverte av cosinus til x er lik minus sinus til x. Og det er jo de hovedresultatene vi får ut fra å følge de bevisene. Og deretter så kan det være interessant å tenke på hva er den deriverte av minus sinus til x. Det er jo det samme som å skrive minus sinus til x. Det er jo det samme som minus 1 ganger sinus til x. Så når vi skal derivere dem, så vil jo den konstanten bare bli med. Så vi får minus 1 ganger den deriverte av sinus til x, som jo er cosinus til x. Og dermed så får vi resultatet minus cosinus av x. Og tilsvarende, når vi skal derivere minus cosinus av x, så blir det bare minus den deriverte av cosinus til x, så det blir minus minus sinus x, som bare er sinus til x. Og der får vi også resultatet at hvis du deriverer sinus x, så får du cosinus til x, hvis du deriverer den, så får du minus sinus til x, hvis du deriverer den, så får du minus cosinus til x, og hvis du deriverer den, så er du tilbake på sinus x. Så det er jo et litt interessant resultat. Så med det så har vi i grunn oppsummert det vi trenger å vite om de regnereglene. Så jeg tenker at i neste video så tar vi noen eksempeloppgaver. Og så håper jeg at du har fått litt inspirasjon til å se de videoene jeg har om de bevisene. Fordi selv om du kan selvfølgelig bestemme deg for å bare stole på at de er sann, men det ligger fremdeles veldig mye læring i å henge med på sånne bevis. Og det er noe du bør ta med deg videre, så jeg håper du gjør det. Så snakkes vi i neste video.